Ja, jeg gjør det sånn her. Ja, ok. Men har, folkens, dette er del 2, og ble at filmopptaket var stoppet. Ja. Ok. Jeg tar det. Ok, og nå skal vi ta den siste. Ok, da har jeg fått det. Da kjøper en Lamborghini. Yay. Ok, men da kjøpte Lukas Lamborghini, og sånn er det, og jeg må avslutte. Så, men ja, vi likte videoen. Trykk like hvis dere vil se mer at jeg gir Lukas kjøpt mye penger. Abonner, ses vi en annen gang. Ha det bra.